Jeg har sett den der. Ja, nei, den der han råtten. Pilleråtten. Det er vanskelig tide for dorullkjernebonde Asker Grane i Bodø. På grunn av dårlige avlinger er han nå redd for at det går mot slutten. Nei, nå er det jævlig dårlig stelt. Det er jo knapt en stav, se her. Han bestefar han har nok snudd seg flere ganger i grava. Dorullproduksjonen går langt tilbake i tid for Grane-slekta. Ja, altså, far hadde jo den gården før meg, og hans far før han igjen, og så var det mora før han igjen. Hadde jo tenkt å gi det videre, men det er jo ingenting å gi her. Han føler seg jo litt mislykka. Det er nok ikke noe bedre sørpå, tror jeg, heller. Der er det verre, tror jeg. Men innimellom finnes det håp. Altså, her ja! Her har vi en! Her har vi en som er blitt moden! Ja, det her, det blir jo en tørkerull! Hvorfor vet ikke folk om man kan kaste den der i matavfall? Altså, jeg måtte lære de andre i klassen min da jeg var liten. Det var restavfall for de, sa de. Restavfall, sa jeg. Så jeg tok dem med hjem på gården her og visste hvordan man plukket dorulla. Dette er matavfall. Matavfall. Åh! Men Grane har flere bein å stå på. Heldigvis så går det jævlig bra med kartongproduksjon. Hadde ikke hatt det treet her, så hadde det nok ikke stått så bra til, tror jeg.